eksamenskomiteen. Og det som er nytt av året, at de gjør en todeling av pensum. Det notat skriver ligger under informasjon i fronter. Og her ser vi en del todeling av pensum, og en del av dette har vi vært grundig inn på, og skal også komme tilbake til mye av det her, men skatt og innkapital og utbytte og sånn har vi vært innom, og den biten der. Så, og dette her er nytt i året, så står det også den andre delen av pensum, det er hvor du bare trenger å kunne hovedtrekkene til eksamen. Og hovedtrekkene som vi har vært innom nå, det er jo, der ser vi blant annet at immaterielle eiendeler inngår. Nå har vi i hvert fall fått en del eksempel på det, en del hovedtrekk knyttet til det. Og det gjelder også det vi skal gå inn på nå, leieavtaler. Så det kommer til å ta raskere enn jeg har gjort tidligere år. Og vi kan også trøste dere med at når det gjelder anleggskontrakter, som en del av dere har begynt på, så legg ut til forelesningsdata i dag eller i morgen. Det er det vi skal ha neste torsdag om en uke. Og det er faktisk da redusert fra 18 til 5 sider. Så det kommer til å nedtone, bare slik at dere lærer dere hovedprinsipper knyttet til det. Og så skal vi også ta aksjebasert betaling, jeg vet ikke om vi tar det, eller om vi skal ta sjanse på at det ikke blir gitt. Det er nesten fristende. Og pensjon også er et sånn typisk emne som er lite aktuelt etter at man i stor grad har gått bort fra såkalt ytelsesbasert pensjon. Da. Så det er mindre aktuelt enn tidligere. Så vi må ha et øye med dette her, og ellers så skal vi gå mye inn, altså grunnleggende, som vi sier på oppstillingsplanen, sånn har vi vært innom. Inntektsføring skal vi ta litt senere, et sånt samlet notat, og varelager, varedriftsmidler har vært innom. Kortsiktig langsiktige fordringer skal vi også komme en del tilbake til. Mens omløsaksjer og anleggsaksjer, inkludert egenkapitalmetoden og konsernregnskap, det er jo emnet jeg kaller for foretaksintegrasjon. Og da kommer jeg til å gi dere en litt sånn PDF-fil på flere sider som omhandler det emnet totalt sett. Det er liksom det tre ganger etter hverandre som har det emnet, foretaksintegrasjon. Og det omfatter både konsernregnskap, og det omfatter også egenkapitalmetoden. Så vi har en plan, men det er litt av grunnen til at vi nå da går relativt begrenset gjennom disse temaene her. Ok? For da tenkte jeg at vi skulle gå tilbake igjen til dette med leasing. Altså poenget er at du må fastslå, om er dette en leieavtale eller er det egentlig en kjøp, salgskjøp. Det må fastslås. Og poenget er at vi må inn og se på det reelle innholdet i transaksjonen. Og hovedregelen, det er da balanseføring hvis man tilfredsstiller kravene. Og hvilke prinsipp følger den hovedregelen om balanseføring av? Jo, den følger av transaksjonsprinsippet. Og grunnen er rett og slett at man må finne det reelle innholdet i transaksjonen. Man må finne det reelle innholdet i transaksjonen. Og er det reelle innholdet kjøp, vel, så skal den lisa gjenstanden balanseføres som om det var kjøpt. Altså som et annet driftsmiddel. Vi har en unntaksregel der for små selskap også. Det at små selskap kan la være å balanseføre. Jeg må finne meg en sånn rytte på nærmere regnskapslova, tror jeg. Små selskap kan la være å balanseføre leieavtaler. Det står. Ja, det som står. Små foretak kan unnlate å balanseføre leieavtaler. Det er bare halv linje, for å si det sånn. Vi har en egen regnskapsstandard 14. På det, altså jeg er litt i tvil hvor detaljert vi skal gå gjennom det her, men i hvert fall greit å vite at dere på en måte, og kjenne til i hvert fall de kriteriene. Det blir jo ikke noe stor oppgave knyttet av det her, men det er litt viktig, tror jeg, å kjenne til mye av det her likevel. Vi tenker oss nå at vi har en leasingavtale på en maskin. Det er produksjonsmaskin, som har en levetid på 5 år, og vi leier den i 3 år. Årlig leie 1800 kroner, som betales på slutten av hvert år. Altså vi leier. Og nå er det, ok, øker med på en, leie maskin i 3 år, levetid er 5 år, årlig leie er 1800 kroner. Viser regnskapsmessig behandling i leiers og utleiers regnskap i henhold til NRS når markedsrenta er 10%, maskins kostpris er, for utleier er 6000, og maskins salgspris i markedet er 7461. Se bort fra skattemessige konsekvenser. Hvor mye er 1800 ganger 3? 5400, sant?
Da ser vi at i løpet av en treårsperioden så har jo vi da faktisk, altså utleier da, har kjøpt en maskin for 6000 eller 6 millioner, og så leier den ut, og i løpet av en treårsperiode så får den tilbake 5,4. Sant? Han har fått inn ganske mye, han. Men han, og du kan si at utleier da, har jo betalt 5,4 av en maskin som koster for utleier 6 millioner, men samtidig så vil jo leieren da, hvis han skulle kjøpe maskiner selv, så vil han betale 7,4 millioner, 7,5 millioner cirka. Hvorfor det da? Jo, for det var et leasingselskap som skal kjøpe 100 Audi eller noe sånt for å leie ut. De får jo kjøpt de 100 Audiene mye billigere enn at du som enkeltperson kjøper en Audi. Sant? De får en kvantumsrabatt der. Derfor, men det som er alternativ for det, det er å kjøpe en ene Audien. Og da er poenget at vi skal må prøve leasingavtalen i forhold til visse kriterier som står i den NRS 14 da. Den står på side 1282, og den heter leieavtaler, og i punkt 26 der så står det visse kriterier det er dem som avgjør om dette er en finansiell leieavtale eller en operasjonell avtale. Den har noen sånne kriterier da. Et av kriteriene, det er leieperioden. Og der står det, når det gjelder leieperioden, der står det at hvis du slår på side 1284, punkt 26, andre kulepunkt, så står det: estimert leieperiode går over det vesentligste av eiendelens økonomiske levetid. Og her ser vi at vi leier i 60%, eller 0,6 av økonomisk levetid, er det vesentligste. Nei, 60% er ikke vesentlig. Tidligere var det mye greier, for da hadde de tall i den standarden. Men nå har de bare ord. Altså, du må vurdere. Men det står det vesentligste. Og du kan si at 60% det er ikke det vesentligste. Så det, etter det kriteriet så er det ikke oppfylt. Nei, man sier, altså jeg tror før så sto det 90%. Men du må opp i nesten, altså du må... Før så sto det 90%. Eller 0,9 da. I hvert fall med økt nåverdi. Men nå står det ikke lenger, det står bare vesentlig. Men jeg tror at hvis dere får oppgave om det her, og nå er jo det her emnet også nedtonet, men dere må kjenne litt til det, så tror jeg at da vil det være sånn at det er i nærheten av 100%, eller kanskje 100%. Og da er det vesentlig. Men dere må prøve å få til kriteriet. Det andre kriteriet, det er nåverdi. Og her ser vi at nåverdien av, hvis dere tar 18, og det kan vi gjøre da, det kan dere neddiskontere 1800 i 3 år. Neddiskontert. Den formen kan dere. Dere bare slår på kalkulatoren dere, sant? Ja. I det med tabelli. Finne en sånn A-faktor og noe sånt. Men det er greit for dere. En nåverdien av 1893 år, det er greit for dere, sant? På kalkulator. Hvis dere gjør det, så finner dere ut at det er 44,76. Sammenligner det med det du måtte kjøpe den for, så ser du at du betaler 0,6 av nåverdien av det du betaler, er 0,6 av prisen på en ny Audi for det. Eller en ny bil da, eller en ny maskin der. Og da står det i neste kulepunkt: nåverdien av estimert leiebetaling tilsvarer i hovedsak markedsverdien av eiendelen ved inngåelse av leieavtalen. Og da er det kjøpers eller leiers markedsverdi det snakker om. Og det er klart at hvis leia di utgjør 60%, så er ikke det i hovedsak markedsverdien. Er dere med på den? Da er ikke det i hovedsak markedsverdien. Her er nåverdien neddiskontert, det kan dere. Når det gjelder dette kriteriet, man antar at leiers anskaffelseskost i markedet dersom man måtte kjøpe, danner grunnlag for beregning av markedsverdien. Så ser vi at det bare er 60% av markedsverdien som er, og det er ikke i hovedsak. Konklusjon. Dette tilfredsstiller ikke kriteriet for å være en finansiell leasingavtale. Dette er en vanlig leieavtale. Det er det vi gjerne kaller en operasjonell leasingavtale. Vanlig leie eller operasjonell leasing. Og hva er konsekvensen da? Jo, for leier så er eneste konsekvensen, det er en årlig driftskostnad på 1800. Det eneste leier er fin. Under andre driftskostnader så står det årlig leie 1800, ferdig med det. Utleier da? Han har jo den bilen som sin, eller bilen sin, maskinen som sin.
Han har köpt den för 6000 och avskrivit den med 1200 år. Och efter 5 år så är den färdig avskriven. Han vill då få så att avskriva den och så finns få driftsintäkter på 1800 om 3 år han lägger ut. Tränga ta på T-konto, jag tror ska vi. Då det balanserar för maskinen eller bilen som om du har köpt den. Men här är inte kriteriet uppfyllt, då är det bara leje. Kreditbank, debet leje. Färdig med det. Och han mottagaren här, utlejaren, han må då bokföra detta som en lejeintäkt. Och så har han fortsatt den maskinen stående i sin balans och avskriver maskinen för den är ju fortsatt hans. När det operationellt, detta är operationell. Detta är vanlig lejeavtal. Ja, det känner vi till nu. Sant? Det känner vi till nu. Men först så måste vi då pröva kriterierna. Alltså det första vi måste göra är att kartlägga om det är operationellt eller finansiellt. Vi prövar kriterierna. Och nu tar jag en liten annan ny förutsättning. Vi säger att den årliga leja inte var 3000, nej 1800, men 3000. Är du med på det? Det medför, visst du kan nu ta en overdi av 3000 i 3 år. Så får du ikke 74,61. Det vil si at i løpet av den treårsperioden så har han betalt egentlig den bilen. Er du ikke med på det? Da oppfyller han kriterier for finansiell leasing og du har en regnskapsmessig behandling som kjøp. Dette er finansiell leasing og da behandler han den bilen som kjøpt. Ska vi ta det på T-konto? Och det som är mest komplicerat här, det är ju då kanske hos den som lejer. Nu ser vi på vad sker hos lejer. Alltså konsekvensen av det här, det är alltså att se att detta är inte något leje, detta är egentligen ett köp. Och så är egentligen leasingavtalen en finansiering, hur den finansieras. Okej, okay, vad sker? Jo, det som sker, jag tror vi ska ha lite bättre plats här. Det är att när han ingår transaktion, signerar lejeavtalen. Transaktionsprincipen, lejeavtalen är signerat. Väl, då uppstår det att du har anskaffat maskiner. Och så ser vi att det är en lejeavtal och det dannas en långsiktig gäld. På den nåvärdin på 74,61. Långsiktig gäld. Debet eller kredit. Vad sker då? Okej, okay, det ingår i avtalen. I den avtalen så står det att du i slutet av året ska betala 3000. Enig? Sker ingenting, du signerar avtalen först, då balansför du det här. Du balansför maskinen som var dit, den står där som en eiendel och så har du en långsiktig gäld. Men så går du in då, du har något som heter bankkonto. Och du ska betala det, i slutet av året så betalar du 3000. Vad är plus i de 3000 nu? Nej, du betalar ut av banken, kreditbank, sant? Ut av banken mot post. Det är poäng. Du betalar till han som har gett en långsiktig gäll. Och då är ju plus det här inte en leje som det vill varit ellers, lejekostnad. Alltså en lejekostnad då. Men det är plötsligt ränta och avdrag på lånet. För att du definierar att du har ingått en låneavtal så vill också det du betalar till utlejer vara ränte och avdrag på lånet. Faktiskt så betalar ju du mycket betalar du i löpande krona till långivare 9000 så 3000 tre gånger. Varför står det bara 74,61 då? För det nåvärdet. Vi tar hänsyn till nåvärdet. Okej.
Så etter ett år da, så betaler du 3000 kroner. Og det skal da fordeles mot post. Rentekostnad. Og avdrag på lånet. Så da må du splitte den da. Og hvordan gjør du det? Hvor mye var låneprosenten på renta på lånet? Det var 10%, var det ikke? Og lånet var på 74,61. Hvor mye renta da? 1.1. Og i henhold til avtalen så betaler du da 31.12. 3000. 10% av 74,61, 746 er rentekostnad. Og resten da, av den 3000 da, avdrag på lånet. Avdrag på lånet. Og så skal vi se hvor mye det er. Ja, vi er nede i 5207. Jeg har beregnet det her nede. Ja, hjelp da. Det er 746, 750. Det blir 2254. Ja, jeg tror det. 2254. Hva er gjelda da på 31.12 i år 1? Etter ett år, så er gjelda netto 5207, tror jeg det blir. Blir ikke? 5207. Altså, motposten der, det er nå i stedet rente og avdrag. Er vi ferdig? Hva skal vi gjøre på en eiendel som vi eier selv? Når vi har brukt den i ett år. Vi har brukt maskinen i ett år. Hva skal vi gjøre da? Avskrive, sant? Ja. Og avskrivningen er da den perioden vi skal bruke den. Det er 5 år. 6000 delt på 5 gir 1200 avskrivning. Så da må vi lage en konto her som heter avskrivning med 1200, og det går da til reduksjon av maskinen med, nei, ikke 1200, vi må avskrive av 74,61, det blir en høyere avskrivning her, vi må avskrive av 74,61 delt på 5, og det gir en 1492, ja, det stemmer. 1492, vi må avskrive av det vi har kjøpt den for, 1492. Hvis vi hadde behandlet det her som en vanlig leieavtale, hva ville kostnaden i året vært da? 3000 som leiekostnad. Her ser dere at her blir det mindre. Her blir det jo bare 2500 cirka som leiekostnad, eller som totale kostnad da. År 2 da. Ja, da skjer det samme. Betaler vi, altså hvis vi tar år 2 med rødt der da. 31.12. betaler vi fortet 3000. Hva er rentekostnaden nå? Ja, den er av den saldoen vi går inn med, 5201, altså 521. Og da er resten avdrag, 521. 2400 og noe, 79, tror jeg. Sånn, det er dem tre der. Og så må vi avskrive tilsvarende, 1492. Og det blir kostnad i 14 år 2. Da blir saldo 31.12. år 3, år X i X2, eller hva vi bruker som år her. Ja, det er 1, 2, 3 bruker vi her da.
Da vil den saldoen her være 27,27. Da betaler vi rente utgangen av år 3 på, eller siste avdraget, siste leasingavdraget på 3000. Består det av rente av det lånet der på 273, sånn cirka. Og av de 3000 så altså 273 rente, resten i avdrag, og det blir 2727/31/12 i år 3, og da ser vi at saldoen her blir 0. Den, trekker fra den, så blir det akkurat samme beløpet. Og så har jeg glemt da, vi må også ta avskrivning over det her, 1492. Avskrivning år 3, 1492. Og så driver vi avskrive i to år 10. Utleier da, er synd på han. Det er jo han har avskrivet. Nei, han har solgt bilen. Han har hatt en gevinst ved salg av bilen på 1461. Sant? For han har solgt den bilen for 74,61. Og så har han hatt en kostnad på den på 6000. Og det han gjør da, det er at han opererer med et lån på 74,61, og så blir det jo speilbildet av det her, blir jo sånn da. Nemlig det faktum at de 3000 han mottar, er delvis renteinntekt på lånet, og nedbetaling av utlånet hans. Så det blir speilbildet som skjer der. Har han avskrivning? Nei, ingen avskrivning. Han har jo effekten på resultatregnskapet hans. Det er jo kun dårene selv, hvor han får en gevinst på 1461. Og de 3000 han mottar etterpå, det er bare nedbetaling av gjelda. Tilbakebetaling av gjelda han har gitt til kjøper. For dette her er en finansiell leasingavtale. Det er kjøp og salg. Han har solgt, men samtidig yttet et lån. Det er ofte at selgere yter et lån. Det er jo det de gjør bilforhandlerne for tiden, ikke da? At tilbyr ikke bare kjøp av bilen, men til med lån, som er ganske så gode betingelser på. Hvis du er søkegod. Ja, her er litt sånn beregning av sånn nyheter her da. Jeg sier litt om, altså den skattemessige behandlingen av leasingavtalen har vært litt omdiskutert. Ja. Men det trenger ikke dere å ta hensyn til. Får dere dette spørsmålet her, så er det å se bort fra skatt. Det som er viktig for skattemyndighetene, det er jo på en måte at det er lik behandling. Altså det er klart at hvis leier bokfører dette som kjøpt, så må jo også utleier bokføre som solgt. Hvis det ikke blir feil proveny, så det må være en synkron behandling. Ok, er dere med på den her? Det vi har gjennomgått nå er jo, kan si, det er punkt 26 i den standarden, som er det som kalles indikatorer på finansielle leieavtaler, altså indikator på om det er en leieavtale eller ikke, eller finansiell eller operasjonell leieavtale. Og blant de indikatorene vi har sett på, det er da leieperiode, og det er nåverdi av leiebetalingene i forhold til markedsverdi. Det står også en del andre punkter, men jeg tror det er de viktigste punktene.
Jeg har også lyst til å ta en annen ting, som vi også her skal stoppe ganske tidlig, ta seg bort fra skatt. Nesten da. Ja, jeg ser bare helt bort fra skatt. Ja, det står nok... Ja, vi ser bort fra skatt. Det er ikke så viktig, så jeg gjør det litt enklere nå. Og som også da berører et kriterium, en avsnitt i den standarden, bare så vi har dekket den også. Det gjelder jo da, hvis dere ser på side 1288, så står det salg med tilbakeleie. Salg med tilbakeleie, eller sales and leaseback da. Som også kan være en måte å manipulere litt på. Jeg tar med bare for liksom å drøfte de punktene. Tenk deg nå at et selskap, og det her i tilfellet med den Geko som jeg nevnte før, så var dette faktisk tilfellet. Et selskap har et fartøy som i sin tid ble kjøpt for 25 millioner, og som var avskrevet regnskapsmessig med 4% årlig, det vil si 1 million i året. Per 31.2066. Skattemessig avskrivningssats, det er ikke så viktig, vi skal ta vekk det der. I 20%, og i begynnelsen av 2000, bare dropp skattemessig her, i begynnelsen av 2067 solgte selskapet fartøyet samtidig med at det ble inngått avtale om tilbakeleie av det i 20 år. Årlig leie er på 2092,429 og reflekterer en kontraktsrente på 6,5%. I selskapets regnskapsforslag ble fartøyet behandlet som solgt med en regnskapsmessig bokført gevinst på 4 millioner. Hva var salgssummen da? Ja, det skal komme tilbake til. Det måtte vært 24 millioner. Skattemessig salgsgevinst ble ført til skattemessig gevinstkonto og inntektsført skattemessig med 20%. Det kan dere se bort fra. Resten kan dere se bort fra. Det holder egentlig å ta det der med at det ble en gevinst på 4 millioner. Jeg har tatt vekk all skatt i løsningsforslaget, men jeg burde jo også ha tatt vekk all skatt i selve oppgaven. Altså, i balansen så står det at selskapet har en båt. Nå er vi i året 2067, og selskapet har en båt på... Hva er nettopp bokført verdi av den båten? Den var kjøpt for 25 millioner. Den har vært bokført i 5 år. Og i det vi går inn her, så har du en IB fra før da, på 20 000. 20 millioner. Den har avskrevet 5 år. Hva skjer med en båt som selges? Jo, det oppstår da en gevinstkonto. Gevinst ved salg av båt. Og hva skjer med den når du selger båten? Jo, da vet du at den båten skal tømmes. Altså det her står fra før da, IB. Da vet du at den båten, den selges med det samme, så det er ikke noen avskrivning i salgsåret. Den selges først i andre eller et eller annet sånt. Helt i begynnelsen av 2067, så forutsetter at den ikke er avskrevet helt tatt. Da vet du at når en båt vi ikke eier lenger, den må tømmes mot gevinstkonto. Sant? Den må tømmes mot her. Så kan du si at det som da skjer, så mot kompensasjon for å selge den båten, så får du en salgssum som går inn på bank, og som har sin motkonto her, og som medfører gevinst eller tap. Mitt spørsmål da er, hvor stor må den salgssummen ha vært? Vi får en gevinst på 4 millioner. Gevinst på 4 millioner. Nå er jeg opereret med hele 1000 her da. Hva måtte den salgssummen ha vært? 29? Nei, det er ikke langt unna, men det er 5 for høyt. Sant, den må ha vært 24. Fordi at vi skal ha en gevinst på 4. Sant? Så er vi fornøyd. Gevinst på 4. Ja. Vi eier ingen båt lenger. Men vi må jo betale 2092, 4429,
i 20 år för att vi fortsatt ska bruka den. Men fortsatt ska bruka den. Men kära med, har vi i grund sålt den båten då? I och med att vi fortsatt egentligen disponerar den akkurat som förr, har vi egentligen sålt den? Ska vi se hva lova sier, eller hva god regnskapsskikk sier? Punkt 65 i den. Oj, ska vi se om jag citerar så mycket den här då? Nej, jag har inte det. Nej, jag har bara tagit regnskapsskikk. Vi ska se hva som står. Salg med tilbakeleie är en sammensatt leieavtale, punkt 65, side 1288. Där eieren av en eiendel selger og leier tilbake den samme eiendelen fra kjøperen. Leien og salgsprisen er normalt innbyrdes avhengige ettersom de avtar samtidig, og de representerer nødvendigvis ikke eiendomsmarkedsverdi. Dersom tilbakeleien er en finansiell leieavtale, står i punkt 66, er det økonomiske innholdet i transaksjonen opptak av lån for brukeren med eiendelen som sikkerhet for lånet. Det oppstår derfor ikke gevinst ved tap eller transaksjon. Salgsbeløpet presenteres som gjeld. Altså, det vi sier her da, nå tar jeg med annen farge, sant? Det vi sier, det er at det salgsbeløp, de 24 millionene vi har fått inn på bank, det er et låne. Vi har fått 24 millioner på bank, men den båten er i grunn aldri solgt. De 24 millionene er egentlig bare et lån. Hva gjør vi da? Jo, vi definerer de 24 som et lån, men det innebærer at vi må tilbakeføre de 24 millionene der, som vi har ført mot gevinstkontoen. Og da ser vi at det er jo null til sammen. Så det vi sier er at de 24 millionene inn i banken, det er rett og slett at vi har fått et lån fra leasingselskapet. Da må vi tilbakeføre det fra gevinstkontoen, og hva må vi i tillegg tilbakeføre? Båten, for den er fortsatt vår. Hva står på gevinstkontoen da? Null. Og det skal jo stå. Det, nei, punkt 66. Altså side 1288, hvis du ser på side 1288, så står det overskrift salg med tilbakeleie. Og så står det i punkt 66, dersom tilbakeleien er en finansiell leieavtale. Sånn, og her står det vis nødvendige korreksjoner dersom tilbakeleisingen defineres som en finansiell leieavtale. Det vil si, her er ikke diskusjon om det er det ene eller andre, men du skal vise hva blir effekten av at det er en finansiell. Og da er effekten at det her blir ikke en gevinst, det blir ikke et salg. Du eier fortsatt den båten. Men så er avtalen det at du må jo faktisk inn og betale 2092 ut av banken da, 2092, hvis vi runder av litt. Det må du gjøre. Det må du gjøre, det kommer jo en regning av 1.30.12. Hva blir den nå da? Hva blir den betalingen på 2.092 som er følge av at dette er et lån? Hæ? Rente og avdrag, sant? Rente og avdrag. Da gjør vi akkurat som i stad. Da blir det regnet renta som 6,5% av 24 millioner. Da sier vi at de av de 12.92 så er 1560 rentekostnad. Og resten da? Det er avdrag. Da må jeg bare jukse litt. Og det blir da 532. Bare 532 da? Ja, for de skal jo nedbetale her i 20 år. Og etter hvert så vil jo rentekostnaden gå ned, og avdragsandelen gå opp. Er vi ferdig? Nei, hva må vi gjøre i tillegg da? Nei, det er vårt poeng da, det går ikke opp. Det er kort poeng. Våre korreksjoner går ikke opp.
Vi må også huske på at nå har vi eier båten, brukt båten et år til, vi eier båten. Det vi må gjøre, huske på først da, det at vi må lage en avskrivning på 1000. Vi må avskrive den med 1000. Og så sier du at det går ikke opp, og det helt korrekt. Du har ikke tatt med det her da, men det som skjer jo at vi får, jeg har kommentert det. Effekten av det her, det at vi har forverret resultatet her med 4000, 1560 og 1000 i avskrivning. Og så jo poenget det at, det gjorde egentlig forutsette, det egentlig gjort en liten teknisk feil her da. For jeg kan si at egentlig så kan vi forutsette her at man fra før har allerede bokført den bankbetalingen som en leie, altså slik at det allerede bokført 2092 her som motpost på banken, at det allerede bokført, og i så fall så må vi da redusere den allerede bokførte leia med 2092 og reklassifisere til avskrivning og nei, til avdrag og rentekostnad. Altså forutsett at 2092 er allerede bokført som en utbetaling og som en leiekostnad. Og da ser vi her at effekten var den du avslutningen du samlet. Hvis vi nå summerer effektene på føringene som er gjort samme der borte som her, så er det 4000 pluss 1000 pluss 1560 minus det beløpet. Det vil si en resultatforverring på 4467, og det vil jo da si at årsresultatet, når vi ser bort fra skatt nå, blir 4467 lavere, og det gjør at det går 4467 mindre til annen innkapital. Så vi skal endre oppgaveteksten til å ta bort skatten da. Så poenget er at selskapet i stedet for en gevinst på 4000 og en leiekostnad på 2000, så reverserer den gevinsten, og så erstattes den gevinsten med avskrivning og leasingleie, og så plutselig så ser vi at det er en resultatforverring på 4467. Gevinsten nullstilles, og i tillegg så får vi da andre typer kostnader. Vi får akkurat i år så får vi en rentekostnad og avskrivning på 2560, som er noen 100.000 høyere enn den leiekostnaden, leasingkostnaden på 2092. Så det blir et mye dårlig resultat, og da ser vi at dette kan være eksempel på en resultatpynting, og la liksom bokføres som om det var et salg, men så er realiteten det at vi annullerer, vi annullerer den gevinsten, og så blir hele resultateffekten dårlig. Det kan jo, altså det er viktig at man får fram det reelle innholdet, og det reelle innholdet her, det at dette var intet salg, men faktisk bare en finansiering i form av et langsiktig lån på 24 millioner. Ok, det har i hvert fall vært innom, men vi skal ikke gå noe særlig mer inn på det her. Jeg hadde egentlig beregnet en sånn oppgave knyttet til det her, men jeg tror ikke vi skal gjøre det, i og med at emnet som så den nedtonet av den oppgaven var litt vanskelig, så jeg tror vi skal droppe den. Da har dere, nå er det korrigert som sagt da, i fronter, slik at det ligger korrekt innledningsoppgaven. Det ligger faktisk to plasser, det har ingenting å si. Det ligger det samme begge plassene. Da har dere innleveringsoppgave til onsdagen. Og så i løpet av dag eller morgen så legger vi et forelesningsnotat som heter annerledeskontrakter, men det er som sagt mye mindre enn det har vært tidligere. Det går ned fra 18 til 5 sider. Men i og med nedtoninger i informasjonsskrivet så gjør vi det. Og så møtes vi igjen da torsdag. Og så blir det da en ekstra forelesning, eller sånn oppsummering, repetisjon, mandag den 22. var det. Ja, ok. Da har vi det. Dere trenger ikke noen ekstra oppgave til torsdagen da.
Noe innlevering til onsdag? Nei, det går bra. Har dere mye innleveringsoppgaver i... Fikk dere diskusjoner?